Selv om man pleier å si at et svangerskap varer i 9 måneder, er lengden i realiteten 40 uker, eller 280 dager, som inndeles i 3 trimestre. Terminen blir fastsatt ut fra første dag av siste menstruasjon. Derfor regnes du som gravid allerede før du egentlig er blitt befruktet. Når du har bestemt deg for å bli gravid, bør du tenke over om du bør gjøre noen endringer i livsstil eller kosthold. Det anbefales at du allerede før graviditeten begynner å ta tilskudd av folat, også kalt B9-vitamin. Folat er ekstremt viktig for fosterets utvikling og vekst i det første trimestret, og det bidrar til å forebygge misdannelser. For barnets beste bør du unngå å drikke alkohol og ta andre stimulerende stoffer. Selv passiv røyking er skadelig. Når du planlegger å bli gravid, bør du også ta en tur til tannlegen og gå til gynekologen, fordi sunn helse er den beste forutsetningen for fosterets utvikling. Hvis du går på medisiner, spør legen eller jordmoren din om råd.